Du kommer fotografen langs her. Ja. Velkommen til Volda. Takk for det. Gratulerer med tribunanlegget. Så nå er vi klar. Johan Folkestad, du bidrar etter 8, Kjell Brode Ervik, 9, Jens Lansøtten, 10, Jens Gjørstøy, og nummer 1. Hekken av oss som hedda inn i målet. Det var Rikken Færøy. Det går ikke an å være sender dette ut på nettet. Kanskje det gjør at vi driver oss med fart. Yeah! Ja, der er utliggende av Volda. Vi trodde det var Kato og Vustu som stod på målet. Kalle, fotballfaglig analyse av kampen. Fotballfaglig analyse, så stod faktisk begge laget bra til hverandre. Jeg trodde Volda var mye bedre på løpskraft og kapasitet på det, men det er jo mye allerede klok når du spiller fotball. Det er 90% av de skurene. Så forflytningene defensivt for mitt lag, Ørsta, bakre fyrer, er meget fornøyd. Rettferdig resultat? Ja, jeg synes det at det var et greit resultat. Vi var kanskje sånn sjansemessig, ikke så mye. Likt, jamt fordel, så jeg er godt nøyd. Øystein, hva synes du laget har ført seg? Ja, da, sånn som jeg ser det, så synes jeg det var bra. Det kommer ikke alle veien i oppsager, det vinker på, spesielt av Jens Tanken.